Kristine Knudsen Tøsborg Vanille. Marius Heggelund, TSLK, han igjen. Vi tar tiden fra hit over 2. Kristine Knudsen, 44,3. Bane 2, Astrid Fasting, 44,4. Bane 3, Lise Forbord, 39,2. Astrid Holme, 39,3. Marte Forbord, 44,1.
Kretsrekorden på Tore Merte Fri, knølle Robert Gjesta på 1.54 gang. Vi tar tiden fra forrige hit, Helge Moxnes, 2.33,4. Han er 3, Petter Brå. Og den eneste som nærmer er Sivert Hjelte Kolseth. Bjørnar L. Grenne, 2.18 blank. Bane 5, Bjørnar Båsvik, 2.24,2. Kretsrekorden på 200 meter dybd for damer, den på 2.24,65, satt av Kirsti Nygaard. Thank you.
Der var Sivilen i mål. Da skal vi ha øvelse 3-200 meter rygg for herrer. Der er kretsrekorden på 206-12. Det skal svømmes 200 meter rygg. Alle tre ser seg. Var det tre Kristin Knutsen leder klart?
Så har vi to valgsummer som kjemper om å komme på andreplassen her. Det ser ut som det var Elisabeth som tar andre. Da er vi ferdig med 100 meter bryst. For damer, vi går over til 100 meter bryst for herrer. Bane 2, Marius Hegnum. Bane 3, Ivar S. Vattengård. Hunden gjør seg klar til hit nummer 2. Bane 1, Christian Greven. Bane 2, Leif Erik Kjelten. Bane 3, Bjørn Fugle. Bane 4, Helge Rød. Bane 5, Magnus Jonsson. Bane 6, Asbjørn Hagen. Kretsrekorden på 100 meter bryst for herrer er på 1.05,64 og satt av Bengt Staveland. Her er Ivar fra Orskalje, sin leder. Fra Marius fra TSMK. Nei, jeg har ikke denne, ikke denne. Vi tar tiden fra foregående hit. 100 meter bryst for jenter. Hit nummer 2. Bane 1 var Astrid Fasting. 1.36,2. Bane 2, Marte Forbord. 1.38,5. Bane 3, Lise Forbord. 1.25,7. Bane 4, Guro Jørgensen. 1.25,4. Bane 5, Hege Norek. 1.34,9. Det er nå 1500 meter fri. Let's do it.